Hei, jeg heter Hermen Haaland. Jeg daglig leder i tankesmien Skaperkraft, som arbeider for å løfte frem klassisk kristen tenkning i en samfunnsdebatt som trenger å bli bredere og større i spørsmålet om hva er et godt Norge de neste 10-20 årene. Jeg hadde stor glede av å være på Substans Bibelskole i dag. Det var en fantastisk gjeng som ga masse energi til meg også. Jeg tror vi ga hverandre energi når vi snakket om det å følge Jesus i hverdagslivet, og hvordan vi som kristne kan være med å påvirke samfunnsutviklingen til det beste for alle som bor i Norge. Ikke bare for kristne, men faktisk for alle som bor her. Fordi det er å løfte frem Guds rike for våre medmennesker.